Panelet presenteres av Lyko skjønnhetsprodukter på nett og Akademiet. Bloggerne er i full sving, og allerede første uka så var det pokker med fødsel. Så det kaller jeg å levere. Ja, se på føds. Det er jo veldig rart. Jeg følte nesten ikke jeg skrek noen ting, og så er det liksom, fikk se episoden og bare, oh my lord. Gud. Monica. Altså, for det første så er det jo ekstremt naturlig, så jeg synes jo på en måte at det er en veldig fin ting å dele da. Vi filmer jo selv, sånn at det var viktig for oss at man hadde den kontrollen da, fordi man vet jo aldri plutselig så kan det jo skje komplikasjoner og det ene og det andre. Det å få det barnet opp på brystet er det største og fineste som finnes. Mange kritiserer jo det med å vise frem barn på sosiale medier. Hva tenker dere om det? For oss er det veldig viktig at man viser ting som, altså at man tar hensyn til hva man deler og hva man ikke deler. Vi har nok lagt mer fokus på hva man ikke deler av barnene, som er sårbare situasjoner og ting som de kan bli flau i ettertid. Jeg tror de fleste som har fulgt med på oss litt nå vet at vi er ganske lite private. Åh, Monica. Det er ganske nydelig da. Velkommen! Jeg vet det også, for en vakker mor. Det gøyeste med den reportasjen synes jeg var den stemme som var så Monica, ni måste presse hårt nu. Ja, bloggerne har jo en ny sesong. I år så har vi jo to, altså denne sesongen her, så er det to stykker som har kommet tilbake, nemlig Linnea Myhre og Sofie Elise. Det er jo litt gøy. Det er gøy. Comebacks from the legends. Og så har vi jo din venninne som er med for første gang. Eveline er med fra Skien. Og så er det Emma Ellingsen i tillegg, og så er det da Iselin, som vi liker veldig godt, Joachim og Monica.